Ja, tack till vänster som var vårt partinummer 9, hvis jeg ikke tar mye feil. Telefoner har jeg her. Ingen grunn til å dele lenger. Bjørn Sand, velkommen. Ja, det ikke så mye Bjørn Sand vi interessert i som han, kameraten som... Ja, det går igjen. Nei, altså, hør her. En stund siden du var her og pratet litt om studium og sånn. Ja, var det? Han lever fremdeles. Ja, da han i toppform, tror jeg. Jaha. Hva for eksempel tror du han har foretatt seg denne uke, eller hva har han tenkt på? Nei, jeg vet ikke. Han har stått i ferd med sånn kloning, tror jeg. Altså sånn så prøverørsbarn? Prøverørsbarn, ja. Jeg tror han ser for seg en slags sånn rasjonell produksjon og eksport av ståpå-normen. Av studiumer, altså? Ja, han tenker nok seg selv som sånn hovedleverandør av arvestoff. Ja, så hvis det ligger kostnadslavt, så skulle det være bra eksportartikkel. Ja, men andre ting som... Ja, han litt opptatt av, Ming Pei Frydenlun, som han kaller den. Ja. Det at Frydenlun har vært i Kina, altså? At Frydenlun har vært i Kina, ja, det tror jeg har gått veldig hardt inn på han. Og hvordan da? Nei, jeg vet ikke, han ser jo på kongefamilien, de reiser jo da til Hong Kong og til Portugal, sånne skikkelige land, liksom, men at han kunne finne på å reise til Kina, det synes han var ille, for de kommer sikkert å rappe fra oss da, oljeutstyr og norske poteter og sånn, så får vi tilbake noen sånne spisepinner og noen kinesisk te og noe greier, vet du. Og sånne kommunegrønne vaterte jakker som det er. Sånne lefsete lurer, sånn synes han kommer til å se i butikken, vet du. Sånne sandaler og greier. Så. Ja, men det er jo inn og reist til Kina, så det er jo så. Men, det blir, men hvis nå for eksempel han slår på tråden hit nå, ja. Kan han prøve det? Jo, det hadde jo hørt hva han hadde på hjertet det. Kan du prøve? Da, ja. Skulle ha hatt en bokser og sånn... Gira opp litt. En røyk og litt sånt, men... Jeg får ta det. Er rød. Ja. Det seks siffra, ikke det? Ja, det etter Dagsrevyen, hallo. Hallo, hallo! Ja, det etter Dagsrevyen. Ja, det TV-en? Ja. Glade lørdag? Ja, det studium, skjønner jeg. Oh, yes. Ja, vel. Ja, du, ja. Jeg har den i bakfoten, og kan ikke du legge deg litt lavt, du? Bakfot, ja. Ja, kan du fikse en sånn myk liten kveldsandakt, du? Fikse en kveld? En kveldsandakt, det her nå? Hva? Ja, nei, jeg mener sånn kort minnehøytidlighet. Altså, minnehøytidlighet? Hva var det du mener, da? Du, her sitter mannen som hadde sånn der fiks liten stålskuff nede i kjelleren på kreditkassa, vet du. Åh. Så du hadde bankboks der, du, altså? Yes. Og av de boksene som denne sekuritasmannen tok med seg? Akkurat fløy en liten blåfull ut av vinduet forsvant, da. Ja, men du Strutum, dette er jo litt interessant, for det er jo liksom faktisk den første jeg har hørt tør å stå frem og si at den hadde penger i disse boksene. Nemlig. Ja. Det vi med bankbokser, vi litt skyggefulle nå, vi ligger litt lavt, altså. Ja, jeg skjønner det. Ja. Men, ja, du får vel igjen på forsikringen ditt ting, er det ikke det? Det? Ja. Jeg kan si det, jeg satt inn i bare trusa, altså. Ja. Men få igjen på forsikringen, du. Ja. Santa Lucia taler. Ja, hva mener du? Det, jeg kan snakke med Lønning, kanskje han kan fikse noen vinger og en sånn der liten... Det kan ikke være så enfoldig, vet du. Nei, altså, ikke enfoldig, men altså, hva er det du mener da? Det som lå oppe i den boksen der, vet du, det var ikke noen sånne vanlige hvite klepoduros, vet du. Nei. Så, det var svarte penger, altså? Lite. Ja, skjønner du. Det var hot stuff, altså. Ja. Du åpnet lokket der, så svei du lanken. Jo, mener du da at disse pengene er tapt for alltid, altså? At du har tapt? Ut venstre. Ja. Men du, det er ikke så farlig, altså, for det får jeg hangle på plass igjen, vet du. Jeg har andre ting på gang nå. Big business. Har du andre ting som du kan få igjen penger? Altså, yes. Ja, hva driver du med da? Aske av kok. Hva sa du? Aske av kok. Altså, du mener du da urtemedisin? Du, prima, ja. Sånn himkok i skapetasse A, ja. Jo, ja. Du, hele greia startet med svigerfatter, vet du. Ja, ja. Han har gikt og greier, vet du. Ja. Så fløy ned på tomta og spikket noen sånne askekvister, og så drev den og kokte og pimpa, da vet du, det skulle bli bra. Jo, men altså, folk drikker jo dette seriøst, du dem. Ja, du. Ja. Pling. Ja. Idé. Ja, ja. Mot lysere tider, tenkte jeg, vet du. Ja, ja. Så investerte jeg en sånn kjapp liten motorsag. Ja. Ja. Fikk jeg kjøpt en sånn gammel 50 liter sånn der saftekoker, vet du. Ja. Lavde jeg en kjekk liten sånn økonomisk fusjon med svigerfatter. Ja. Da kjørte vi i gang. Så dere driver fabrikk der, altså? Ja. Ja. Du, her ser du Løvskogens Stavursnilsen, altså. Ja, men... Ja. Du, så fikk jeg faktisk kjekk sånn der tilhengelte på bilen. Ja. Og sånn den fancy kanner, vet du, som står rad i rad der. Ja. Går så det spruter. Ja, så er det forretninger, det er sånn som lønner seg, altså. Business?
Ja. Det skal jeg fortelle deg, altså. Ja. Etterspørsel, ja. Maks. Ja. Leveringstid, niks. Ja. Nei, ja. Det 5 og 6 ukers ventetid, ja, på en, ja, sånn liten kvarting, vet du. Ja, det står folk utenfor døra med og venter, de er så syke at de er rutet i ansiktet. Ja. Kan ikke levere, vet du. Jeg kan ikke levere, nei. Men du vet, det jeg som kaper opp, vet du. Ja. Rasen Orlando går i skogen. Ja. Svigefatter koker. Jaha. Nå går det opp i alt mulig nå, vet du. Går opp i alt mulig, hva mener du med det? Ja, det gamle juletrær og... Hikkori ski, vet du, og skistaver og spaserstokker og... Torbjørn Mork, here I come. Ja, du hører meg. Hør nå her, altså, dette jo direkt ulovlig. Altså, jeg tenker på kvaksalveloven, for eksempel, du dømmer. Å, ja, men det er prima, det er prima. Sånn der, det virkelig høye oktan, ser vi dette her, altså. Jo, jeg forstår det. Han tar bronkitt og reumatisme og alt svisj, vet du. Ja, det ikke... Isias og bakrus. Han får lov. Jo, men her, altså, det går jo ikke an dette her på den måten du driver på. Du, det går virkelig bra, det der, du. Jeg kan sende deg et sånt lite rør igjen, prøve. Nei, du, altså, en sånn flaske, altså? Ja. Nei, men du, det er ikke så interessert i. Å, ja, men du, det er topp kvalitet, vet du. Det er jo oppe på Flokkerud gård og Harvan i hele alléen der. Ja, men... De var bortreist i påsken, tok dem om kvelden, vet du. Du... Det er ask, det er ask. Ja, ask av Guds nåde, vet du. Jeg forstår det. Nå har jeg helt til sommeren. Ja, jeg forstår det, men jeg er ikke interessert i å få noen flasker. Nei, men du, den tar alt mulig, vet du. Du får helt glad tur igjen. Nei, ja, men... Håret kommer, da. Ja. Du, og den der nesa du har, vet du, den tynne... Den blir helt som før. Du, altså, du, jeg er ikke interessert. Potens og alt kommer. Nei, du, altså, du hører nå her. Jeg er ikke interessert i dette her, så nå legger vi på her. Du, ja. Jeg kan gjøre en deal med deg. Deal, ja, hva da? En avtale. Ja. Du får 10%. Hvis du laver en liten reklame... Nei, du, hør her. Det går. Kunne du stå der og holde opp i kanne, vet du, og så kunne tante Venke komme frem og si at... Vil de bli friske og klok? Drikk mitt ask av kok. Nei, du hører meg. Sånn. For jeg kjører på, vet du, og kommer opp i kanne. Det går ikke, Snutten. Du får takk for at du ringte, og ha det bra. Oh, ha det.